Hallo? Hallo? Jeg trenger hjelpen din. Tim og Daniel er død. De skjøt meg i hodet, og trodde jeg var død. Faen, jeg er ikke død. Nå er vi på store marker. Ok, skal jeg ta med våpen? Ja, gjør det. Ok, snakkes. Ok, det er bra. Jævla lektøy. Ah, tomt. For tomt. Perfekt. Du har med våpen, ikke da? Ja, ja. Slatt ikke med våpen. Det er kniv. Det der er skjalt. Wow! Nice! Ja. Kan det se ut? Ja, ja, ja. Nice! Har den skudd i seg? Ja, den er helt ny. Ok, så det er ikke galt vi skal gjøre sånn her. Oh shit! Satan! Går du på? Oh shit! Oh fuck! Jævlig, du skjøt meg igjen! Hjelp! Går det bra? Ja. Du skjøt meg i faen øye! Er du faen blind? Går det bra? Jeg har øyelapp til deg her. Fuck! Hvor faen har du denne greien da? Musikk
godt. Ja. Sorry for at jeg skjøt deg i øyet, altså. Din jævla tulling. Du skal ha sett øyet mitt uten den her. Tusen takk. Bra at jeg hadde øyelapp, da. Hvorfor hadde du en satans øyelapp? Altså, det er ikke første gang. Hva faen? Det går bra! Vet du hvor de bor? Ja, jeg vet hvor alle på hele store bor. Hvor mange av de der pepsiene har du? Snart at du kan ta sånne kjeft. Du drikker den pepsien. Hele. Det er en grunn til at jeg åpner den. Helt riktig. Du er så dum du er. Nei, jeg er bare født annerledes. Ja, det skal være jævlig annerledes. Faen! Hørte du det? Ja. Hva faen er det? Du! Det er en av de som skjøt meg. Oi faen. Skal jeg skyte han? Nei. Du går den veien. Jeg går den veien, ok? Alltid skyt to ganger. Husker du meg? Jeg har kommet her for deg. Shit, fyll! Døde han ikke? Vi skjøt han jo, eller Steffen skjøt... Steffen? Nei. Hva faen? Hallo? Jeg er her for å ta min hem! Tror kanskje jeg bare slipper meg selv inn, jeg. Se! Hei. Hei. Du, det er altså skjøyt meg. Hvordan føles dette? Shit, Steffen. Åh. Eller, jo, han var jo allerede død, men... Hvor var den egentlig? Ingen kommentar. Greit. Åh, shit.
Hvor helvete blir han av? I bak. Nå skal jeg endelig gå opp til deg. Hei du, jeg tar meg over her. Takk. La oss gjøre det her som en. Ok, jeg er klar. Din faen i jævel! Nei, please, ikke gjør det. Please. Vær så snill. Vær så snill. Det var ikke engang jeg som skjøt. Jeg gir faen. Var det fint? Nei. Frys! Nice kast! Det er ikke første gang. Ok. Oh shit, det er purken! Ok, jeg tar dette. Du går til Storemarken, møter oss om 15 minutter. Greit. Snakkes. Politiet kommer aldri til å ta meg i livet! Ta så legg ned våpenet. Bare overgi deg. Du har drept mange. Og vi har omringet deg. Ta hendene bak ryggen. Du er under arrest. Syke faen! Hva skal skje? Bare stikk, jeg tar meg av det. Møtt meg på Storemarken om 15 minutter. Oi, det ble bra. Der gikk. Nå skal jeg flashe deg nå. Shit! Det virker. Alt du sier og gjør vil bli brukt mot deg i rettssaken. Alt du sier og gjør vil bli brukt mot deg. Alt du sier og gjør vil bli brukt mot deg. Nei, nå kommer det sykkel og bil. Oi, fy faen. Ok da, nå er vi ferdige. Å, fy faen, det er enda ikke. Nei, shit, det er litt. Ja, ja.